Er du tung og sliten i huggen? Besikt alarmen. Er du kald og sturslig i stuggen? Besikt alarmen. Da kan du spille kassettband med god musikk fra vest og blend. Da blir du hektet som laks på fluggen. Besikt alarmen. Er du doktor med spil i penna? Besikt alarmen. Helbreder du folk med bære henda? Besikt alarmen. Sitter du et på en rasteplass? Her ligger du og blæser opp en luftmadrass? Er musikk bare en noe enda? Besikt alarmen. Huggaren startet arbeidslag med gitar, sang og bass. Han spilte for et skytterlag i Stertingdalen en plass. Han spilte jazz og gammeldans med følsom lett rytmikk. Det var så lett å arbeide han slik lystig glad musikk. Ja! Radio med pop og jazz. Og syng en sang i en sommerkvelder. Musikkalarmen. Sjåfør, lær, elektriker, veterinær og brast. Tømmer, bøgger, billed, kunstnere, folk som driver med hast. Regnskapsfører, vinduespusser, jordmor og konduktør. Flammesluker, bedre sanger og kontraktør. Ja!